blod òg. Nei, slutt nå. Går det bra, Robban? Det er så teit. Går det bra, Robban? Sånn, ja. Flinke. Og så hopper du til den gule rett bak deg. Nei, men slutt med det. Det er ikke. Jo, bare gjør det. Bare gjør det. Vær så still. Bare gjør det. Hvorfor det? Bare gjør det. Bare gjør det. Bare gjør det. Det gjør ikke noe mer. Nei, kom an. Bare hopp til den gule. Ja. What? Nei, der var du. Skal vi gå? Ja. Du får parkeringsbot i hvert fall. Hvor faen er du der? Hvor er det vi skal i dag, Kristian? Hva er det her? Hva? Hvor er parkeringshuset? Vet du hvor du har parkert? Jo, det er her en plass. Jo, hva er det vi skal i dag, Kristian? Jeg vet ikke. Hæ? Jeg vet ikke. Vi har planlagt en lang og koselig dag sammen. Han er fra Odda. Det er ikke folk som har kommet til storbyen Haugesund. Og her skal vi da finne på noe. Er det ikke helt parkert? Er det? Nei, jeg har parkert på Rema. Kom, pass deg. Nei, vi kan gå her. Fordi det vi skal gjøre da, Kristian. Det er masse gøy. Masse gøy. Uansett. Du ler med meg på parkeringsbord. Da er vi jo her. Ja, ja. Vet du hva, jeg skyr som pesten. Nei. Det vi skal ha nå, er rett og slett en tur ut i Ypperdalen. Nei, det var det på treet. Vi skal opp om turen om Tufteparken. Det er kult! Hva synes du? Jeg synes ikke det var noe særlig. What? Skal være helt ærlig. Ja, ja, ja. Tufte liker vi. Ja? Jeg spiller paintball på gården til. Åja, vi ser hva det er for bot. Vi har 10 minutter igjen. Skal vi bare sitte her i 10 minutter? Så får vi litt valuta for pengene. Du skjønner hva jeg mener. Men skal vi gå? Nei, vi skal ned igjen. Vi er nødt til å betale ny. Ja, men jeg skal betale for deg, vet du. Neida, nei. Nei, det var bra, for jeg har... Det var 3 buttons i lomma si, så det høres ut. Nei, se da! Se da, se her. Ta kameran. Er du klar? Jeg hadde tenkt å betale. Vent, er du klar? Hvor mye var det? Jeg skal betale, jeg skal betale. Jeg har det da. Hvor mye var det? Jeg må bevise at du har en krona i hvert fall, så det er det. Han tar ikke imot sikkerhetsnåler. Nei, for sikkerhet selv. Ok, folkens, da... Vi må tilbake til kontoret igjen, for jeg var jo ikke ferdig, sånn som jeg sa til Kristian. Jeg tar ikke tull engang. Han planla til og med at det skulle være cirka, hvor mye? 1,5 timer? Ja. 1,5 time pluss, fordi jeg vet at jeg av og til kan være litt treg. Nå legger jeg på til kvart, du vet. Nå er klokka 11.28. Hvis ikke vi er ute før. Ja, det tror jeg forlåter. Så skal vi komme oss til helvete ut i sola, for i dag har jeg tatt meg en pausedag. For å henge med Kristian, så vi skal bare henge ut av det gøy da. Kjør på han da. Er dere så forlåt til å være med? Det er flott. Er ikke det flott? Da. Du kan være med på noe, bare ikke alt. Ja, noen ting er det kun meg han skal se. Er du uvent å snakke på norsk igjen? Deilig, ja. Ikke det da. Merker du flyten? Men, jeg fikk bot siste gang vi fant. Siste gang jeg måtte vente på det på kontoret, husker du det? Kostet meg ganske mye penger, sånn cirka 800 kroner. Ser du, så mye det vennskapet vårt verdt at han frivillig fikk bot. Åh, hva sier vi ikke da? Da skal vi endelig gå fra kontoret, Kristian. Nei, faen, vi ventet så lenge på han. Han har suttet der, og bare, han har suttet i den stolen, bak der. Ikke gjort noen ting. Skal vi gå nå? Ok. Jeg skal hjelpe den. Men ja, hvor vil du gå da? Skal jeg gå på ny som pizzakjappa. Haugå, heter han. Haugå, heter han. På Haugå. Nå er overgangen du da. Ja. Ikke Haugå. Det var det hun sa. Ja. Fy faen. Hvor er vi nå, henne? Hvor er vi nå? Jeg vet alltid det, for så vidt. Hvor er vi, henne? Vi er på Haugå. Ser de fine skilt da? Hva synes du om deg? Jo, det ser ut som en 5-åring som har laget dem. Nei, det er da de fine menyene på Haugå som jeg har designet og laget til dem. Hei, Kjell! Klipp på lip! Jeg spytter på deg. Jeg snakker meg seriøst i øynene. Jeg spytter på deg. Med den jævla kanten. Først stabber jeg meg selv, så spytter han i de åpne sårene mine. Du må se på det her. Det er så bra. Hva da? Du har signert dem også. Ja, selvfølgelig! Det er kunstneren som har lagt dem. Hva er det for noe? Hva er det for noe? Det er drikkemenyen. Ja, drikkemenyen. Pizza, det har vi jo her. Og så har vi dinner rolls. Baguette.
evighetsmaskin. Kabinmenyen är byggd upp så att det är någon som passar bättre till pizza och någon som passar bättre till bara dricka. Se här, evighetsmaskin. Du bara prövar. Du ser på menyn, oj, och så flippar den. Och så ser du på menyn, oj, och så flippar den. Och så ser du på menyn, och så oj, och så flippar den. Wow. Så ser du på menyn sista gången, och så oj, och så flippar den. Det är fricket. Du ska gå alltså. Oj. Hej. Tryck i trynet. Då knar då. Oj. Jag är lite usikker på vad planen är nu. Jag vill hålla i papiret. Då var vi kom till Djupadalen. Yes. Ska jag se. Som du kan se så är det stiv kuling och vi har funnit några hängelåsar. Jaha. Ja. Vilka hängelåsar ni är för nu? Ja, det är sånt inte ska komma någon väg. Nu ska vi finna koden. Mm-hmm. Tror du 5250? Nej. Vi ska då gå en romantisk tur här i Djupadalen. Vi måste se sånt, se på sol. Vi ska spisa is, kosa oss. Det är säkert härverk, tror jag. Det är säkert helt lovligt. Vad då? Hängelåsar. Love is a crime. Let's go. Ja, nu kommer kosa oss. Åh gud, nu kosar han oss. Så kallt. Åh fy fan, vad kallt det. Vilket fan sa du? Han klippar tårna en linje. Vad snackar du? Jo. Nej, nu har jag tid nu. Christian, är med och kosa oss nu. Ja. Jag kan säkra telefonen nu. Hallå? Det var väldigt kosligt här med Djupadalen. Det skulle vara lite förfriskande bad, men det är på att vlogga här. Hallå? Men det är gysla kallt och tiderna mina ifölje Christian är långa. Jag fan inte vad han snackar om. Nyklippt. Skaterfett då. Vi sitter som en kosa oss nu, så vet fan inte jag. Så jag måste kameran och klick. Sittan Kristian, gör jävla business-grejer mens vi är ute här och vloggar i Djupadalen. Ska du skriva har du gått in på spelet? Fuck you nature, I am talking in the phone. Jag sitter och vloggar idag så ska jag inte se så jävla mycket. Kom an. Ja. Jo, kom an då. Du gör ingenting du. Jo, jag ser det efterpå. Du har inte gjort en drit, du ska hoppa över de ballarna du. Har du hoppat på ballarna? Ser det efterpå? Nej, kom an då. Jag kan filma dig. Ja, men du, även om jag vill se, jag har gjort många år. Jag ska se att du gör det, tje, i Haugesund här. Kom an då, gör det först du. Nej, vad ska jag för? Hvis jag gör det, gör du då? Ja. Lovar du? Ja. Vänta. Ja. Lovar du? Ja. Lovar du? Åh, fy fan, Bersha. Ah. Tänk här på kameran då. Det fint det. Här har de lagt... Det är hentepinnen kallar den för. Plankton. Så man kan planka den här. Mycket plankton om man får kalla. Det är väldigt äckla whisky då, sån här. Oj. Så är det som överdriva. Ja, det är äckla skit. Må hålla högre. Eller jag glömde, det var ingenting. Anis! Håll det fast då. Jag ger fan. Nej, jag hoppas. Jag får se det där. Det blir fort att du blir lavare, vet du. Men då, är du klar? Fan, vad skummet! Kom an. Gärna, duppan sig, kosa sig, kosa sig, nja, kosa sig. Plaske med benen, kosa sig. Sista gång, sista gång. Åh, kosa sig. Då knar han då. Fan, håller på med. Kämpebra förhållare. Är det? Här lär jag mig mycket av en Christian ute på tur. För det kosten kan du se att det är mycket fisk. Den kan vara helt dött. Vanna kan vara för sur, det vet ju vi. Men det är massa insekter här. Och det betyder att det är mycket fisk? Ja, det är god mat till den. Och så är det massa vegetation runt vattnet. Så då detter det mycket gott ner i vattnet, vet du. Till och med så pisser. Yes, gödsle, inte vondt. Åh, får se bägge. Ja, där vet du, en och två, där vet du, ja! Då ska jag visa den speciella toppen som jag liker gå på. Vi kan ju egentligen bara spisa rätt upp till den om en gång med att göra sån. Så här Christian, är du klar? Vad spiser egentligen änder? Då är vi kommit upp i fjället, och det är här vi ska se utover utsikten. Se hur det är fina. Se, det är flott, det är flott! Ja, så det var här vi stack. När jag var uppe sist, vet du vad jag gjorde då? Ja, det misstänker jag. Då...
stacker jag upp där. Det var hemskt stack. Ja det. Åh fy fan, säkert är mye mer. Det är jävla mye mer på stein. På fjellet. Mountain. Och norsk. Ja, det är väldigt förvirrat att jag har begynt med norska vloggar. Oh, det stämmer det, men jag har en engelsk ord. Det kan du se i linken nu när, vet du. Ja, ja, ja. Jag bara lägger lankan upp och så prövar jag att dra dig upp. Där har vi då sjön till London här ute. Ja. Ser du utsira av London? Där vet du. Ja, vad tränar ni? Pisse med dem. Ja, det är klart! 32 år gammal! Stryk i geografi. Ah, det är riktigt till det! Låt mig hänga. Oj, börjar bli skallad bak. Hur fan tjej? Det är jäkligt! Fy fan jäkligt! Det är djävulen som börjar komma fram, säger du? Ja. Fy fan! Åh, vad flatt! Som sa alla norrmän, vi har kommit till toppen och nu ska vi ner. Det har gått jävla långt, det tog i hvert fall 20 minuter å gå opp hit. Ja, 20 minuter. Minst. Du kunne ha dødd, fordi det er flott som dette der, ser. Det er noen byfjeller, vet du. Ser. Ja. Ser du? Åh, så kult! Nei, det er noe, ser du. Hva til hel? Men etter jeg skaller inn her, så kommer det litt sånn skit på linsa. Så må jeg ta det vekk. Ser du det? Ja, ser du det. Hvor er det her? Sånn, nesten vekk. For nå skal vi til Tufteparken, skjønner du. Ok. Ja, da var vi i Tufteparken. Hva synes du? Jeg synes ikke det var noe særlig. What? Skal være helt ærlig. Ok, men hvorfor ikke? Jeg trodde det var en hinderløype og sånn. Det var masse stenger. Så jeg gidder ikke å være her. Bare så jeg har sagt til dette, den eneste baren jeg liker å henge i. Kjipeste baren også. Han mente jo hinderløype og CrossFit Haugesund. Så man har jo egentlig ikke lov til å gå der når du ikke er medlem. Men du vil jo prøve den da, for du vurderer jo å flytte til Haugesund nå. Neste måned. Ja. Så da må han få testet parken først før han binder medlemskap. Så du kan jo få lov til å tørke linser da. Så kommer vi over til hinderløype. Da står vi her utenfor CrossFit Haugesund, hinderfeltet. Med Kristians store fiskepappa. As you can see. Og da skal vi gå og... Fisk. Å, ja. Da skal vi prøve hinderløypa, men vi kommer hovedsakelig bare til å leke. For da får dere en liten feeling hvordan han er. Han er veldig kjekk. Du går... Ja, kom igjen da. Det er lett. Du må spytte først. Spytte på først. Er på lat? Ja, sånn, for du får ikke noe plass å ta i. Skjønner du med beina? Sånn ja, da går det. Det er som om man blir født på nytt på en måte. Det så jævla lett ut, da. Ja. Tror jeg? Han gikk nesten opp gjennom alle dekker der. Jeg bare sparer mot. Pussy boy? Ja. Extreme parkour! Yeah! Parkour! Yeah! Extreme parkour! Ninja! Då! Nej! Au! Da er vi fornøyde med dagen. Er vi ikke? Jo, veldig fornøyde. Jo, se, han ser ut som han sponsorer Sims. Sims, så dere ser dette. Dette er ikke et sponsorinnlegg, han er bare veldig fan av det jævla fiskemerket. Hvis du ser litt opp, så får vi lys. Det har begge to har caps her, så det er det verste du kan blogge med. Ja. Skal du hjemme nå til Odda? Nå skal jeg hjemme til Odda. Takk for en herlig dag, du fyr. Fantastisk dag. Ja. Koste oss. Bro love. Vi har hatt god latter, god mat, og sprunget i Djupedal. Vi har vært i hinderløype og CrossFit Haugesund, og vi har vært på Haugå to ganger på en dag. Ja. Takk for mat. Veldig god mat. Mm. Mm. Jeg betalte ikke sist. Jo ikke det? Vi må opp og betale. Skal du være med opp? Jeg glemte å betale. Vi må kjøre opp nå, vi. Tulle? Takk. Er du dønn seriøs? Ja, helt seriøs. Vi kan ikke gå ifra uten å betale. Er du dønn seriøs? Helt dønn seriøs. Har du telefonnummeret, Tore? Så da slutter vi med episoden her. Husk å abonnere og legge gjerne igjen en kommentar. Sjekk ut den forrige episoden, den er dritkjekk. Og sjekk ut den engelske kanalen med noe, så kjøp litt Menzoni merch. Menzoni merch, Menzoni merch. Og så snakkes vi med. Hva sier, ha det du da? Ha det på bare. Fy faen, jeg håper du filmer. Gjorde du det? Jeg tror det. Ja! Å, satan. Ja, vi ser. Hva tror du?
du spytte over? Åh, mitt! Faen! Skit på linsa! Hudår, hudår på linsa. Satan, altså. Se, ser du det? Se nå! Så kan jeg zoome. Ja, det er det. Kan tjene penger på det. Jeg vet det. Det er sikkert feil, det. Mange barbert du er! Nei! Å nei! Dette er jo ikke en direkte en vlog-episode. Jeg vil egentlig bare informere dere litt grann om... Skogen har daua der borte, har du sett det? Tørka, sånn som sexlivet mitt. Hvor faen bare daua? Ja. Jeg kunne ikke her i.